En dag fikk en værulf en prima idé. Vi drog til Grenoble han værulf å ge. Og itt en svenske fikk levende fred. For ge han værulf i gaula for tre. Han Ole Ellesæter, han bor midt inn i bygda, i Furnes. Med skog setter rundt seg og forferdelig mye snø, så i vinter har han måka mye. Han har litt av en liste når det gjelder å gå på ski, olympisk mester, 50 kilometer, i Grenoble i 1968. Og det var den første norske på fem miler siden 1924. Som ble en verdensmester i stafett i Oslo i 1966, VM i sølv, 15 kilometer, fjerdeplasser og OL-deltager, og Norgesmesterskap en masse, så har han vunnet Holmenkollen, Lahtispelen og Vasaloppet i 1971. Og så er han tildelt Ekebergs ærespris. Det er ikke nok med det, han var ikke bare skiløper, men han var en av de fremste hinderløperne i flere år, med 6 NM på rad. Men nå påstår han selv at han tar livet mye, mye mer med ro. Ikke Høgan Tømmer, men koser seg i Gjørhøya si. Ole, nå har du fyret opp oppe i Gjørhøya di, oppe i bygda, oppe i nybygda. Du, det er litt vemodig å sitte til i Gjørhøya. Ja, i Gjørhøya, den tror jeg kan fortelle mye historie. Den har nok vært med på, og så bygd opp skogsarbeideren. Det var i hvert fall et skrett videre her, altså overnatt ute, som de gjorde i fyrstninga. Det var ikke mye luksus da? Da var det ikke mye luksus. Det er det litt på noe, det da, men... Nei, jo, denne her er jo veldig bra da. Ja, da skal vi se på at de kjører maskiner nå, så kan de jo sitte i slips og skjorte nå da, og kjøre maskiner. Du har opplevd øksa og tigersvansen, Ole. Ja, jeg brukte øksa og tigersvansen. For jeg var så heldig så jeg kom inn på et skogsarbeiderkurs på Sønstrø. Og der lærte jeg veldig mye om skogsarbeid, teknikken i det hele tatt. Og liksom klær og mat og kvile. For vi var jo omtrent som hester, vet du. Det var slik en livsrytme. Hester var fine, de skulle ha kvile. Det visste folk, og da var det også like mye kvile på den som høgg. Det var et farlig yrke, da. Jeg vet ikke, hvis den begynte og pent og fikk bygd seg opp, så var det ikke noe, var det ikke noe farlig. Det var det der du fikk kreften dine? Ja, absolutt. Ser du det? Der var det i lag grunnlaget for skiløpinga, og der tror jeg råkte ganske bra, for jeg har jo pratet mye med Oddmund Jensen etterpå med erfaringer, treningsmessig og slike ting. Og Oddmund, han sier det, han at det er kapasitet. Det må vi bygge opp mens vi driver og vekse. For etter vi er ferdige med å vekse, så er det verre å få til kapasiteten. Du, hvor gammel var du da du begynte i skogen her? Jeg var 16 år. Det var tidlig. Og da hadde jeg da høgget som 16, 17, 18 og 19-åring. Men jeg kom jo på landslaget i friidrett, og så begynte jeg å få litt dårlig samvittighet for at jeg hadde avsluttet skolegangen så tidlig som jeg gjorde det. For da var det studenter og skoleungdom som ble med vernsløs med skiløpere. Der var det skogsarbeidere og gutter som kom liksom ifra hardere yrker, får jeg si. Så jeg la nok grunnlaget da, men så kom jeg militæret, og da begynte jeg å korrespondere for å få litt mer utdanning. Og så kom jeg opp på skogsskolen, for jeg så jo det at disse her skogvoktere, de hadde en fin jobb. Fikk drive ute, drive og blinke tømmer og stikke grøfter. Og du ble en skogvokter, du? Så, ja. Så det var et av målene jeg sette meg i da, og det lykkes. Og det har jeg trivdes veldig godt med. Men, Ole, jeg angrer ikke på de 4 årene i høgg tømmer, og virkelig fikk grunnlag, altså. Angrer du på alle årene med idrett, da? Nei, det gjør jeg ikke. Jeg tror det at hvis jeg hadde fått begynt på at som 16-åring, så tror jeg har gjort akkurat like den. Offret du mye, synes du? Nei, det tror jeg ikke. Jeg fikk med meg så mye liksom, etterpå. Det kan nok hende at jeg liksom sto på valgets kval, kanskje når jeg så at disse her jevneldre kjøpte sin motorsykkel og bil og var fartet litt ute. Jeg fløg etter vegen etter det var mørkt og trente, men jeg tror jeg har tid etterpå. Du, er du glad du var? Da og ikke nå, Ole. Ja, jeg er det.
Hvorfor det? For vi hadde et veldig fint miljø. Og det miljøet har holdt seg hele tiden. De møtes jo, de gutta da, ja, da. Firerbanden. Vi har det også. Vi kanskje møtes mer enn de andre, men vi møtes hele gjengen fra 60-tallet. Så har vi et møte om sommeren, og det skal være siste helgen før Sankthans. Og når vi er på den festen, da velger vi ny festkomite til neste år, slik at dette skal døve ut. Så ifølge Gjermund, så skal vi være på det 36. møte nå i sommer. Går alle på ski? Har gått. Ja, men du går. Ja, jeg går i ordet rette forstand. Du flyger ikke. Nei, jeg er ferdig med som skiløper. Nei, men nå må du ta kaffe. Er du turgård da? Nei. Er du ikke det? Nei. Nei. Hva gjør du da om dagen da? Sitt på de her og fyre. Nei da, jeg går litt på skir, og så er det noen småtter ellers som det driver med. Nå ser du på OL om dagen. Jeg ser på OL om dagen, og så har det vært styggelig mye snømåking. Ja, det ser ut her. Nå ser jeg etter jul. Ja. Hva synes du om OL nå? Jeg synes det er festlig med OL, men nå har det utviklet seg litt for voldsomt. Denne der galloppen der går litt an å være med på. Mener du det? Ja, det er slik satsing. Det må komme på enklere former. Du vil ikke tilbake til nikkers og hjemstrikka knestremper? Det er ikke mye med å gjøre om det da. Mener du det? Det hadde du? Ja, det hadde vi. Bekk som sko også? Ja da. Og når vi satt på Lysebu i 66, da synes vi det at vi hadde så godt utstyr, så nå kunne ikke utstyret bli bedre. Da satt vi opp og pratet på Grøttummen og Hauvern. Men når vi ser i dag, nå er vi akkurat på samme stadie, og det har vært utviklingen har vært enda verre. Med løypekjøringer og skir og du trakker selv. Trasser. Ja, jeg gikk løype selv, og det hendte seg at vi hadde turister som gikk opp løype innover her i helgen. Så mandag og tirsdag, da kunne det være en fin løype innover marka. Men så enten blest, og så snødde det da. Så var det å tråkke? Var det å tråkke, men ellers så gikk det mye etter veg, for det var ikke så mye trafikk den gangen. Men så jeg gikk på kanten på vegen, for da fikk jeg harde stavtak og staka mye. Du var ikke sponset du på noen måte? Nei. Vi fikk dagpenger til Skiforbundet når vi var på samlinger og var ute og reiste. Og så hadde jeg så fint her i Almeninga, så jeg liksom kunne ta meg fri og være med og konkurrere. Det er jo nybygd av store søm, da. Ja, jeg tror jeg bidro til å få nybygda på kart i alle fall. Du gjorde det, med idrett, og så har du jo statua der, da. Det er ikke alle som har det. Nei, det er også. Ja. Det ble jo bra for så vidt da, for når jeg begynte å trene, så er det eldre folk, det var jo bare noe tull da. For hvis den hadde slik energi, så kunne den gjøre noe som kunne gjøre nytte for seg. Du, så vi måtte ut og trene liksom. Så folk på det som at det var unyttig oppi her da? Ja, de gjorde det. Ja. En som bare flygde på ski? Det var nok mange som syntes det at det var bare noe tull. Ser du det? Så det er jo derfor jeg trente litt om kvelden da. Jeg måtte gjøre det også da, for den var jo på arbeid om dagen da. Trente etter det var mørkt. Men du, sangeren, har han fortsatt sangstemme? Han har vært litt grøvere i målet, tror jeg han var. Hva liker han å synge best da? Nei, det er viser. Gammeldans, og så synger liksom. Det er dette som Nygården har laget til. Beste visa. Er det Grenoble? Nei, det er nok Huldreslotten. Hvordan er det nå? Fra byen jeg vender tilbake til Køya og dalen her nord, til skogen og elva og fjellet, og til myra der multeblomst gror. Jeg danset med damer i silke, med duft av parfymer og vin. Nå elsker jeg henne med hale, og med gull hår om barmen så fin. Ole, da du har jo den sangstemmen enda, du. Synger du hver dag? Ja, det er litt mye med å gjøre. Sier du det? Det var nydelig. Og så vet jeg at du er glad i Børli, men det er jo ikke så rart, skogskarl. Ja da, han har laget mye, mye fint. Det er imponerende.
Hvor det året er fremover, hvordan ser du på deg, Dom? Ja, det blir å sitte her og filosofere og mimre det. Ole, når den har feiret 75-årsdagen sin, som du ikke sier, vil fortelle oss hvordan den var. Nei, det er ikke noe å drive og fortelle noe om det. Da kan jo vi få gratulere deg da, i hvert fall. Jo, takk for det. Du holder deg jo utrolig bra da. Det var da godt å høre. Kinnet sitter slik uten det. Jo, ja. Mens vi lengta hem til geitost, en litt tåle sand av potitter og sill, når skal tenne en olympisk ild. Ja, du vet, den setter alle kludder til, for å tenne en olympisk ild.